God morgen! I dag så stresser vi litt, fordi vi har masse jobb. Så klokka er 7 nå, vi må komme oss av gårde, inn til Gardermo. For der skal vi møte en dame som kommer fra... Hvor kommer hun fra? Harstad, faktisk. Harstad! Med fly. Det blir spennende. Hun er en kvinneforkjemper og en feminist. Så det blir en spennende samtale. Ok, ser vi snart. Sånn det starter dagen, altså. Det var jo ikke noe kø inn til Gardermoen, så da har vi god tid. Så nå står vi... Det vi kaller feilberegning, eller? Ja, men forrige gang så sto vi jo i 100 år, så... Bomma på fly, ja. Ja, så nå er jeg veldig opptatt i pokeren min nå. For å bruke tiden godt, i hvert fall. Fornuftig? Ja. Er du fornuftig? Ja, det er fornuftig. Jeg skal spille gjennom... Om en uke. Det skal jeg. Etter å ha spilt poker i 2 uker. Så vinner jeg nå, da er det mange som burde skamme seg, altså. Jeg har egentlig ingen forventninger, sånn. Vi får se hvordan det går. Jeg tror det går kjempebra. Ja, vi håper det, da. For det er som regel det. Vi får se. All around vibes. Det er maxi vibes. Ja, men pakka liksom. Det er 20 stykker. Ja, vi bruker opp det på 3 sekunder da. Det er akkurat det samme som vi hadde. Skal vi vaske utvendig? Nei, skal vi ikke det? Jeg spurte om vi skulle spyle over bilen. Vi kan jo gjøre det på selvvasken. Koster det nå? Ja, noen kroner. Men ikke mye. Det står jo ikke at det koster det. Jo da. Alt koster penger i dag. Jeg skulle akkurat til å si det samme. Kan du ikke vaske bilen? Skille over bilen med vann uten at det koster penger. Det er jo høytrykk hjemme da, men vi kan jo egentlig vaske noe, kan vi ikke? Er det ikke koselig med ren bil da? Er den ren og fin nå? Ja, i hvert fall ganske mye renere. Åh, det lukter jo godt også. Ja, jeg tok til og med sånn etterspilling. Men jeg kom på at hun har vel sikkert koffert med seg. Det har hun, det har jo plass til. Ja, jeg bare tenkte kanskje ryddelig pakke, så... Det er ryddelig pakke. Men du har jo ikke gjort plass til kofferten? Jo, det får jeg plass til. Ja, det skjønner jeg, men ja. Okay. Den tid er en sorg. Det er ikke noe sorg, det er bare å forberede seg. Yes. Noe som ikke du er så god på. Skal vi kjøre til Gardermoen da? Ja. Nå er vi klare. Så er du der, vet du, med kamera. Det er rundt deg, jeg er som en sånn her slange. Little snake, da. Nei, da, jeg føler meg egentlig bedre i dag enn jeg gjorde i går. Så får vi se hvor lenge det varer. Det skjer mye, da. Dagen har vært svart, da. Nå har vi krasjet sånn midt i ødemarka. Ja. I mellomtiden. Yes, ladepause. Mm. Er du klar? Ja, klar for å møte en interessant karakter. Ah. Fy faen, det er det roterommet bak her, altså. I'm cold as ice. Ja, blodsukker opp. Ja, jeg må få opp blodsukker. Tok du med GoPro? Ja, han her. Mm. Kanskje jeg skal fikse den en gang? Mhm. Så han fikser. Mhm. Da er dagens første etappe over. Godt samlet. Og for evighet. Så dere kan bare glede dere til noen fantastiske runder med charity run nå. Det kommer til å bli... Ja, noen fantastisk gode samtaler jeg kan ha å si om det. Jeg skal nå inn på
Grynskrenka. Her skal vi campe i natt da, siden vi har så mye morsomt vi skal gjøre utover kvelden. Så må vi lese inn og lese ut og gjøre klart til god kveld Norge kommer. Vi skal spise middag, kanskje spille mer poker. Ingen vet riktig, men gøy blir det. Så vi snurrer rundt og finner rommet vårt. Er du fornøyd? Yes! Er det godkjent? 1500 kroner natta, det synes jeg var ganske billig for å bo på et av de mest luksuriøse, trendige hotellene i Oslo. Hvis det er noen som vil bo i Oslo, jeg er ikke sponset. Men nå skal vi slappe av før neste, skal vi ha intervju med God Kveld Norge. Det blir gøy. Nei, det blir gøy. Det er glemt allerede. Ja, men det er ikke jeg. Så jeg må ordne meg ditt. Yes. Jeg får alltid kvise før jeg skal på TV. Jeg gjør det. Det vet du. Kan du bekrefte? Lurer på hvorfor det. TV-kvise. TV-kvise. Men... God kveld, Norge. Er det TV 2? Ja. Ja. Begynner nok å lure når den kommer gående, så står det i kamera her allerede. Ja. Det er ganske gøy. Hvem er det? Nei, jeg kjørte fra det ene intervjuet til det andre. Ja. Jeg er snart ferdig med det intervjuet her, hvis dere bare venter i 5 minutter. Ja, alle sammen. Da står vi her, midt i Oslo sentrum, ved Oslo Domkirke. Den mest berømte kirken i Oslo. Og her står vi og henger i sludd. Issludd og venter på God Kveld Norge. Som skulle vært her for 1 minutt siden. 1 minutt er lenge når det fryser. Yes. Yes. Greit. Sminka seg. Det ser helt flott. Ikke sånn der blakk. Nei, overhovedet ikke. Nei, bra. Så charity på litt annen måte. Fordi her gjøres charity bare en gang i året. Og det er jo juletider. Da får folk sånn ekstra dårlig samvittighet og gir litt ekstra. Og så glemmer man på en måte den helårlige basisen da, rundt det. Og det er kjempefint med de store støtteapparatene vi har. Men vi føler også at de små organisasjonene blir litt utglemt. Så vi har da oppfordret ulike mennesker til å være med oss på en charity run. Der vi kjører rundt, og den forfarskjeret egentlig på 20 episoder, der vi gir ut 25 000 kroner til hvert fall det formål disse menneskene kommer for. Så det er bare korte trekk. Ja. Klokka er 1, eller? Ja, nærmest. Ja. Det er en ny rekord for oss her. Så jeg jobbet fra 6 i dag morges til 1 nå. Nå er vi litt slitne, faktisk. Jeg går på litt sånn overgear med energidrikken. Det var det jeg ikke skulle gjøre.
Det betyr at jeg har fått deg ned i periode. Men jeg satt og gjespa klokka 10 liksom, så da måtte jeg bare gjøre noe. Spilte krampepoker da, det gikk jo ikke så bra. Vi hadde superdårlig tid, så det ble jo egentlig bare tull og tøys. Men alle koset seg, og vi intervjuet litt og hadde god stemning. Så vi får nok en god film, tror du ikke det, Edvard? Du som skal editere. Yes. Lasse var fornøyd, og... Alle var fornøyde. Alle var fornøyde. Det var forskjellige nasjonaliteter der, da. Vi hadde jo en kar som jobber for Verøyom på Cecilia. Og så hadde vi en svensk Verøyom-sjef, og så hadde vi Norge-sjefen i Verøyom. Så det var koselig. Det ble mye verre. Da tar jeg med meg alle verdisokkene. Jeg må vite! Jeg fikk verdens kuleste dings. En karaoke-mic. Med innebygd, sånn du kan høytaler, så du kan koble på iPhone din. Det er sånn skikkelig festmark. Og det fikk jeg som premie da. Trøstepremie. Tusen takk til Verøyom! En morsommere kasin! Nå legger jeg meg. Natta!